danse like som dere. Jeg er litt glad for å komme meg ut av denne paljettkjolen, det må jeg innrømme. Jeg danser ikke like mye som han. Åh! Men det ser ut som at det fortsatt er et par litt sånn rastløse sjeler rundt omkring her som venter på å få ut den siste energien sin. Det er det. Jeg forstår ikke hvorfor alle ser så rastløse ut. Ja. Du, vet du hva det er tid for nå? Leker! Yes, leker! Nei, men hallo, der har du et kjent ansikt. Er det Funny Bunny? Ja, det er han da. Hvordan går det? Er du klar til Funny Games? Tror du du kommer opp på scenen denne gangen? Det gjør du ikke. Vi er i hvert fall klare til å kjøre i gang Fun and Games. Vi skal få ut den siste energien vi har i kveld. Jeg så det var så mange som var så godt i gang med å varme opp. Så vi skal rett og slett ta en liten oppvarmings... Lek? Aksjon. Lek. Det blir mer en aksjon her inne enn en lek, spør du meg. Ok, da er den første leken vi skal ha. Skal foregå ute i agoraen. Så da kan ingen sitte på stoler. Det vi trenger er folk opp og stå. Og vi trenger dem samlet rundt foran scenen her. Så det hadde vært skikkelig digg om folk bare trekker til. Jeg ser det strømmer til fra nært og fjernt, langt borti der. Se her, jeg bare kom nærmere, folkens. Vi tar til og med vekk gjæret. Det er bare å komme. Ja, så gjæret detter ikke ned før dere liksom begynner å... Ja, vi er i hvert fall klare for å begynne å kjøre litt oppvarming. Og vi skal ha en lek som heter Amøbeleken. Er dere klar? Yes! Ok, leken går ut på at dere skal samle dere inn i grupper. Dere skal samle dere inn i grupper her. Og de som ikke havner i en gruppe på det antallet jeg sier, de går ut. Som for eksempel hvis jeg sier 8. Da vil jeg ha en gruppe med 8 mennesker her. Og de må være 8. Hvis det er 7, så er de ute. Hvis det er 9, så er de ute. Er det en for mye, en for lite? De skal samles i korrekt antall i gruppen. Ok, er dere klare? Er dere klare? Dette krever litt sånn fysisk hopp og sprett, og da må dere telle og være litt kjappe på her og sånn, ass. Du er klar, det ser jeg. Du smiler fra øret til øret. Ja, du, ja, ja. Who me? Ok, da ser vi første. 20! 20! Ugrupperingen på 20! Kom igjen, gå, gå, gå! Ja, ja, skal vi se. Hvor mange har vi her? Trykken! Er det ikke 20? Det er 20! Det er 20! Hvor mange har vi her? 20! Er dritbra! Er dritbra! Ok, nytt tall, folkens! Vær klare! 15! 15! Fortekal, fortekal! Du er i gruppe på 15, pers! Ja, telle, telle, telle! Hvor er dere? 15! Jeg har sett den første gruppa med 15, pers! Første gruppa med 15 pers! Der er det 15 pers! Yes! Dritbra! Disse har valgt, ok. Vi vil ha... Hva vil vi ha nå? Nå tror jeg vi vil ha 10! Kom igjen, fort og gå! 10! 5 minus, 5 minus, 5 minus! Vi må få ned. Vi skal ha gruppe på 10 pers, 10 pers. Hvem er 10? Rekker på hånda, første lufta. Der borte! Yes! Fått opp speeden, I love! 1, 2, 3, 6! 6! Som i tallet 6! Ja, altså, ja, som i... Du, frøken. Som i tallet 6. Det kan være greit. Nei! Wow! Det var med 6! Dødsbra! Og så... 3! 1, 2, 3! 3! Gruppe på 3! Gruppe på 3! Dritbra, gutta! Hei, dere er ute! Det er veldig kjapt. Helt enormt skikkelig bra. Dødsfint! Nå har vi fått i gang sirkulasjonen litt. Og da skal vi videre på neste aktivitet. Som heter så mye som... Mosjonisten! Da skal dere se at det skjer noe magisk her. Mosjonisten! Der kom... Her kommer det! Nydelig, og vi skal ha litt folk opp på scenen, vet du. Jeg trenger 4 deltakere. Ah, deg! Du velger neste. Guy Fawkes, du kan komme opp. Vi vil ha en maske til. Veldig deilig. Ja, du, kom opp, kom opp. Ja, du, nå har vi 4 gutter. Dette blir deilig. Neste gang er det bare jenter. Dette blir deilig. Ok, gutta. Da starter jeg her. Hei, hva heter du? Anonym, hvor gammel er du? Anonymt. Veldig bra, veldig bra. I like. Hallo, hallo. Hvordan går det med deg? Jeg er Kristoffer. Jeg heter Kristoffer, ja. Jeg spurte hvordan det gikk, men det er greit svar det. Det er diksjon. Stavanger-dialekten kan være litt hard av og til. Hvordan går det med deg? Det går bra. Kristoffer.
Enn du da? Hei, du kan snakke. Mr. White. Hæ? Mr. White. Mr. White, ja. Jeg ser du har vært ute og flørta. Vi snakker ikke om det. Ingen kommentar. Ingen kommentar. Og hvem har vi her? Remi. Halla, Remi. Hvor gammel er du da? Jeg er 15. Hva i helvete er det du driver med på TG? Jeg koser meg. Det er det du gjør. Er det flere som koser seg, eller? Ja! Oh! Vet du hva? Nå skal vi kose oss mens dem sliter, for vi skal ha mosjonisten. Gutta, dere skal ha på dere en skritteller. Dere skal ha på dere ett svettepannebånd. Sånn. Skjønte dere kan ta de svarte? Dere skal ha en energy bar. Alle sammen skal ha det, så nå kan dere forsyne dere. Vær så god. Svettebånd her, der. Pannebånd. Få det på. Helt riktig. Du har fått skritteller. Du skal ta skritteller. Sett det på hoftene. Vet du hvor skrittet går inn? Ok, hva... Du, kjære, søte, lille, snille. Da skal vi begynne de. Skal vi rett og slett bare pine dem litt, eller? Hæ? Du må ha på... Du må ha på skrittelleren, skjønner du den her? Du, den er dritviktig. Det er her noe vi trenger litt mer på TG og beveger dere litt. Godkjent. Er den godkjent her, eller? Ja, det tror du må stå andre veien. Skal vi se, den er godkjent. Du ser klar ut? Ja. Da synes jeg det er en veldig intim zone her, altså. Nei, jeg liker intim zone. Og ellers? Se her, ja. Det. Er det eksem som gjør at du skjuler ansiktet ditt? Han sier ja. Ok. Er dere utstyrt med det dere trenger for å få svette og kose dere litt? Fordi dere skjønner at mosjonisten går ut på én ting og én ting alene. Og det er hvor mange skritt du klarer i løpet av 2 minutter! Gutta, dere kan stelle dere klare med litt sånn plass fra hverandre. Hvis du går bort hit, du går her, sånn. Det er sånn. Sånn. Åh, nå er dere fine. Dere er klare. Ja, lykke til. Han fant en løsning. Da skal dere vente på mitt klarsignal. Og når jeg sier gå, da starter stoppeklokka. Og vi sier stopp så fort det har gått 2 minutter. Og da vil jeg sjekke skrittellerne deres. Og den som har flest skritt, stikker derfra med en fet premie. Er dere klare? Ja! Er dere klare? Ja! Er tiden klar? Da sier vi klar, ferdig, mosjoner! Åh, kom igjen, kom igjen! Hvor faen, skulle du satt deg på CD-kanten? Kom igjen, la oss bli brennende deg! Kom igjen! Yes! Ok! Se her, ja! Og så får jeg litt sjokolade, så du får litt ekstra energi mens du er på veien her. Ja, sørg for å få inn sjokoladen. Har du noen kommentarer? Sjokkis, jeg skal hjelpe til med å skrelle her. Se her, ned med sjokkisten, ekstra energi, flere skritt, kom igjen! Jeg tror noen av disse ikke har beveget seg sammen på noen år. Check it, Mr. Anonymous! Veldig bra! Kan vi få litt heia rop på disse her? Heia, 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 heia! Hvor langt har vi kommet? Jeg ser svetten renne her. Kom igjen! Det har gått 50 sekunder. Det er veldig deilig. Dere har bare 1 minutt og 10 sekunder igjen. Kom igjen! Kom, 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 kom! Det er innmari deilig. Skal jeg være med litt her også? Og du er frøken. Kom igjen, dette greier dere! Jobb med de leggmuskler og lårmuskler! Kom igjen, kom igjen! Få opp spinnen! Jeg vil ha flere skritt! Kom igjen! Hytte rakkeren. Tenk at du tromper på mora di! Kom igjen, kom igjen! Flere skritt! Ok. Tenk deg at dere tramper på noen dere har skikkelig lyst til å trampe på. Halvt minutt igjen. 30 sekunder! Kom igjen, gutta! Kom igjen! Kom igjen! Han tar inn på! Herregud, jeg er mer i svett enn dere, jo! Kom igjen, de siste skrittene! Kom igjen! 15 sekunder. Da er det bare, kom igjen! Siste innspurt! Siste innspurt! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ferdig! Stopp! Er du sliten? Er det noe gjennom deg? Sjekk ut heller av vårt over. Første fall, 403. Wow! 359. Oi! 369. Oi! Og siste, 371. Wow!
Jeg skulle jo ønske at vi kunne fått en liten kommentar herifra, men det jo opp til deg, egentlig. Jævlig bra, rett og slett! Yeah! En stor applaus for Anonym! Check out your prize! Harman Kardon! Lukter ny hi-fi! Veldig deilig! Gratulerer med premien! Gutta, veldig bra innsats. Dere skal få med sjokoladen og svettebåndene og sånt nå. Dere skal få det. Veldig bra. Takk dem for innsatsen, gutta. Ja, veldig bra. Du, jeg vet ikke om du kan se det, men jeg jo mer svett enn alle dem til sammen. Ja, det kan jeg godt se. Jeg vil bare ikke ha svetten på meg denne gangen. Ok, videre på programmet. Å, nå skal vi ha noe som kjempekult. Hæ? Det noen som har sett denne før, eller? Ja. Det noen som skjønner sånn halvveis hva det kanskje går ut på? Denne her innmari kul. Nå skal vi ha en aktivitet som heter 600 meter papir! Tørkerull! Tørkerull! Tørkerull, da? Ja. Ja, papir. Tørkepapir. Tørkepapir. Tørke. Ja, ser jeg noen hender opp i lufta her? Oi, det noen som melder seg frivillig, kanskje? Å, du var søt! Å, kan han komme opp? Ja, han gjetta det først, så kom opp. Opp med deg. Men så var det jenta. Du? Jenta. Kom her. Shrink. Har vi flere søte jenter her? Ja, vi har en liten bunny her, sånn. Du klarer jo å dra et litt tørkerull, da, snippa. Kom, da! Jo, kom igjen. Bli med på her med litt sporten, da. Litt tørkerull, det greier du godt. Yes! Dødsbra! Vi skal ha opp 6 deltaker, så det bare rekker på nå. Å, du er veldig søt. Å, kom an. Å, det er ikke så vanskelig. Skal vi se. Litt flere jenter her. Du nailer denne. Litt flere jenter. Veldig bra. Ja, du er det nærmeste jeg kommer. Kom an. Ok, vi trenger en til. 1, 2, 3, 4, 5. Ta en til jenter, da! Ja, vi må ha en jente. Han var litt for mann, sorry. Du, blonde, kom an. Å, kom igjen. Jo. Kom igjen, da. Ja, kom igjen, da. Vær litt sporty, da. Vær litt sporty, da. Ja. Kom igjen! Vi skal se om vi ikke får det til. Ta det på skuldrene! Vær så snill, bli med meg på scenen, da. Vær så snill. Du, alle vil jo ha deg med! Kom igjen da! Ja, vi klarte det! Yes! Intervjuer du henne? Veldig bra! Og hva heter så du? Stine. Har du noen gang brukt tørkerull før, Stine? Ja. Det er helt greit. Hvor mange ganger da? Mange. Føler du deg klar for denne oppgaven? Nei. Nei! Men det tror jeg skal gå greit. Men hvem er det vi har her? Christian. Hvor gammel er du, Christian? 17 år. Han er 17 og et halvt! Et halvt, dere! Han er 17 og et halvt! Det er så deilig. Hva gjør du på TG? Jeg har det artig. Du? Har det artig. Ja, du har det artig. Det har vi også. Jeg var så bra i fjor som han måtte tilbake. Var du bra i fjor, eller? Ja, det var noen som var her i fjor også. Michelle, har du lyst til å se hvem vi har der borte? Hallo! Hei! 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 Og hva heter så du? Bare snakke høyere. Kristin. En gang til! Kristin! Gleder du deg til å bruke litt tørkepapir? Jeg ser frem til det, tror jeg. Men det er bra! Og du! Første lille sprikk. Ja, hva kan du se? Og hva heter så du? Jeg heter Alexander. Hvor gammel er du? Jeg er 13. Okay. Du ser ut som Michelle har blitt en liten beundrer. Hei, hva heter du? Hei, Juliane! Hvor gammel er du? Snart 20. Snart 20? Veldig bra. Du er en voksen kvinne på TG. Det er ikke dårlig. Eller en veldig ung kvinne. Herlig, hva gjør du på TG? Akkurat i år så er jeg med venner. Ja. Sosialisere har det fett. Rett og slett. Bankers baby, who's next? Hallo, ja du også. Hva heter så du? Alexander. Hvor gammel er du? 15. 15, ja. Hva gjør du på TG? Nei, mange av kompisene mine sa det var bra, så jeg tenkte jeg måtte prøve å feve en gang. Det er bra. Hva synes du om TG så langt? Fett. Hva synes du om gullpaljettkjolen min? Rått. Kjempebra. Han liker jeg. En riktig god gutt som hører på kompisene sine. Ok, er det noen som vet dere hva dette går ut på, eller folkens? Vet dere hvordan dette funker? Den aktiviteten her? Som dere ser, så har vi 3 bokser med tørkepapir. De skal tømmes
Det skal tømmes en rull av gangen. Skal vi se, da er dere lag 1. Her har vi lag 2, og her har vi lag 3. Nei, ja, du, slutt, nå skal vi være kjempesportig. Dette går fint, du har gjort dette et par ganger før. Da er det rett og slett bare stappe tørkerullen inn i beholderen, tømme den, og når den første rullen er tømt, så er den neste deltakeren som bare må oppe rett på, få inn en ny pakke og tømme den. Og det første laget som har klart å tømme 2 ruller, altså 600 meter papir, får en fet premie! Og du ser spent ut, er du klar? Ja. Ja, sa hun. Med et smil! Da må jeg bare sjekke. Har alle skjønt oppgaven? Er du klar? Har du skjønt oppgaven? Skal vi forklare hvordan de åpner den? Skal vi vise dem mekanikken først? Jeg tror det er... Ta-ta! Rett og slett sånn. Og her står det nye tørkeruller. Yes. Ikke noe juksing. Du får lov til den siden. Okay? Stell dere opp i lag! Ok. Er du klar, Juliane? Ja, du er klar. Jeg ser det durer i ørene dine. Har vi en stoppeklokke her borte? Det har vi. Ok, og da skal vi sjekke hvor lang tid det tar å tømme 600 meter med papir. Klar, ferdig, gå! Å, ja da! Dette er det noen som har gjort før! Ja, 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 ja! Ja, Juliane, også, hvordan synes du partneren din klarer seg her inne? Og her drar seg den store gullmedaljen! Hvis vi kunne fått litt lyd i denne mikken, så hadde vi hørt de sifene der ute også. Oi, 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 oi! Oi! Det var veldig mye papir. Det har nå gått et halvt minutt, altså 30 sekunder. Jeg føler meg litt som en miljøsvin, men heldigvis er ikke jeg som gjør det. Nei, det, men du må vente. Her, pappa, ikke noe juks. Ikke røre plastikken. Det var da så voldsomt. Der er det først tømt. Veldig bra. Kan vi fortsette? Fortsette. Ja, da må du åpne opp en ny, og så må du sitte i gang. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Du må gro med armen, kompis. Dette går alt for trekt. Dette tok tid å åpne. Du greier det. Han var veldig god til å dra. Ja, veldig bra. Vi er i gang med den andre rullen her. Han har brukt tørkepapir før. Juliane, veldig bra. Vi går for rull nummer 2. Ok, kom igjen, kom igjen. Begge lagene er omtrent samtidig. Yes! Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Hun er sliten, hva sa du? Jeg har 3. Dra, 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 dra! Er det noen som trenger å tørke seg med? Hvis det er noen som søler noe i løpet av TG, så har vi litt å ta av her. 600 meter, for å være eksakt. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Vi er ikke i mål enda, folkens! Er vi ikke sliten enda? Har jeg forresten nevnt at... Nei, jeg bare danset så mye i sted at jeg har musklene verker. Ja, men den forstår jeg. Går det greit? Ja. Ja. Kom igjen, fortere, fortere, fortere! Dette papir blir kvitt! Jeg håper det. Yes! Jeg er ferdig. Så hadde vi vært. Da er vi ferdig med første. Kom igjen, hva skal du ta? Da har vi nummer 2! Fytte rakkeren, du! Nå gikk det så fort her at jeg ikke fikk noe av hva som skjedde. Hva skjedde, Michelle? Det skjedde hva? Funny Bunny vant! Funny Bunny vant! Stor applaus! Og så, på en andre dag, så har vi de gullungene. Yes! Hva synes du går om med andre plass? Det har vært bedre. Kunne vært bedre. Det går klart til neste konkurranse. Ja. Ja. Og vi kan kanskje da spørre hvor raskt var det vi klarte å trømme 600 meter? Vinnertida er på 1 minutt og 58 sekunder. Veldig bra. Kan førstepremiene komme? Vær så god. Åh! Rambrikker! Vi snakker om hva du fikk. Rambrikker, du fikk... Hva er det der? Gunnar? Det er briller. Er det briller? Ja. Ja, sjekk jo! Jeg trenger ram! Det er det eneste jeg trenger. Du trenger ikke ram. Super innsats, jenter. Super innsats, gutter. Du trenger ikke ram. Og en kjempeapplaus for deltakerne våre! Tusen takk, tusen takk. Trøstepremien kan du ta med deg når du går. Tusen takk for deltakelsen! Skal du fylle... Takk, det går greit. Jeg har hatt nok med svettet vi å gjøre i løpet av i dag. Åh, my god, så deilig! Nå skal vi ha noe morsomt. Nå skal vi ha noe som jeg tror jeg kommer til å kose meg veldig med.
Du har lyst til å fortelle dem hva det for noe, eller? Ja. Har dere lyst til å gjette? Her er det noen som har lest Fifty Shades of Grey? Her skal vi henge nøler. Jeg så det var noen som ble litt skremt. Nei, bare tuller med det med Fifty Shades of Grey, altså. Ja. Jeg vil bare legge til at alle som ikke vinner en førstepremie her, får selvfølgelig påskeegg bak på scenen. Så dere får jo igjen for å være litt sånn sporty og sånt nå. Vi trenger, vi skal ha to lag av seks pers. Så vi skal ha 12 mennesker opp på scenen. Opp med hender! Jeg vil ha deg! Jeg vil i hvert fall ha deg! Deg vil jeg ha! Skal jeg gå ut for et lag? Kom igjen! Yes, bring it on! Ja, der ja! Skal jeg finne et lag? Ok, seks stykker, skal vi se. Mykje, vi skal bare samle oss litt her. Du? Se, en til deg. Kom igjen, jeg har noe på mitt lag. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vær så god deg. Trenger jeg to til. Du, kom igjen. Ja, det skal du få se. Du! Ok. Nei, det ikke det. Hvertfall kjører på øret og sånt. Vær så god, der har vi. Der har vi. Hva er det for noe? Hvor mange har vi her nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vi mangler ett stykk menneske. Ha, du er fargerik og fin. Kom opp med seg. Jeg er litt dårlig til å telle deg, merker jeg. Herlig. Denne leken forstod jeg ingenting av, så det får du forklare. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her deler vi. Nå har vi to lag. Dette er helt fantastisk. Vi må rydde litt plass ned på betongen, fordi gutta skal ned her. Bli med meg! Så dere gutta, kan dere stelle dere her opp rundt her sånn, sammen med Michelle. Og så vil jeg ha guttelaget mitt her sånn. Jeg vil ha en ring. Bare merk det at han kalte de guttelaget. Dere må knyte beina deres sammen. Høyre, venstre, høyre, venstre. Stramt og godt. Og jeg vil ha en sirkel. Da er den som klarer flest runder på 2 minutter, er den som vinner. Så disse sporty gutta skal altså løpe i sirkler rundt seg selv med knyttet bein. Og de gutta som klarer flest runder på 2 minutter, vinner. Se her, ja. Nei, det var knyttet straft, altså. Da er det en gjeng med pyser, ja. Knytt eksamen, da. Jaha. Se her, ja. Ja, kom igjen, stram opp, gutta. Jeg vil ha dere nærmere enn det her, altså. Det er ikke noe som heter intimzone her, vet du. Kom igjen, opp med beina. Nei, igjen, er dere klar over at han kalte de for guttegrupper? Gå på dritig. Da må dere bevise hva dere kan for noen gutter. Og så begynner vi å komme i mål med den siste knytta. Ok, er alle sammen har godt knytt, eller? Se her, ja! Michelle? Michelle? Ja? Har du sjekket at alle sammen har knytt skikkelig stramt og fint? Få sjekke han, da. Ja, har vi en tekniker som tauper også? Se her, ja! Michelle! Hva er det du driver med? Jeg har alle gutta mine klare her borte. Hei, det er han som holder på. Er det han som holder på? Ja. Se her, ja. Okay. Er vi klare? Vippa bort her. Ja, veldig bra. Ok, alle guttene her. Dere må bort til kameramannen der. Klarer dere å komme dere bort? Har ikke vabbet i det? De skal bort i den. Gutta, bli med meg bort hit. Gutter, der skal dere. Gutta, bli med meg bort hit. Jeg virker som en litt shake i begynnelsen, men dette går bra. Dette går bra. Ser dere disse fire greiene her sånn? Her skal dere få noen teipmerker på bakken å forholde dere til. I disse fire merkene skal dere snurre rundt, og tellestreken deres er på midten her sånn. Kan jeg få den hvite? Der er du. Jeg trenger deres hvite fot. Bare litt lenger den veien da. Løsne. Litt lenger den veien. Du bort med den. Sånn. Nei, den fot. Sånn. Enda meg. Sånn, ja. Trenger bare sånn. Yes! Yes. Ja, klart jeg kan hjelpe deg. Er dem også klar? Skal vi knyte godt og stramt, sånn at gutta ikke kommer seg løse. Sånn.
Da har jeg knytt mine. Har du knytt dine? Mine er vel knyttet bra sammen. Ok, da har vi ikke frøken, men herr ur her oppe. Og da kan vel egentlig jeg bare si klær, ferdig, gå! Rundt og rundt, gutta! Kom igjen! Hopp! Hopp! Teller du på den siden, eller? Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Woo! Da har vi en runde her sånn. Veldig bra, opp igjen, opp og stå. Veldig bra teamwork, altså. Det er dumt å snuse. To. Kom igjen, kom igjen. Den andre gruppa er allerede på to. Der er vi også på to. Se, vi fikk en ny tøffel. fy faen. Det var jo veldig fin fleinsopp, da. Ja, tre. Veldig bra, gutta. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, gutta. Sjekk innsatsen. Tre. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Du greier raskere ned. Kom igjen! Oi, oi, oi! Det går galt! Å, fire! Kom igjen! Hopp, hopp, hopp! Oi, der er hun døpte. Hei, jeg har fått en ny mobil. Den tar jeg. Hvor mange er vi oppe her nå? Hopp, fire? Hopp, hopp! Ikke ut av ringen! Kom igjen nå! Dere har fem stykker. Dere greier. Seks. Kom igjen! Fortsett, fortsett! Fem! Vi er oppe i fem totale runder. Hvor langt har vi kommet på uret? 1 minutt og 10 sekunder. Haha, veldig bra! Kom igjen! Vi ser på at disse begynner å bli litt varme i skinnet. Vi er på 6 runder. Ok, kom igjen, dere kommer på 7. runden! Vi ser på at disse har stivnet. Løsnet! Nei, det er ikke lov. Det må du ut. Kom igjen! Fortsett, kom igjen! 30 sekunder igjen. Ja. Veldig bra, vi er oppe i 7. 7 runder! Kom igjen! Veldig sportig! Vi har 7 runder og en rumpesprekk! Vi har 7 runder og en rumpesprekk! Ja da, det har vi! Look at it go! Vi er på 8. 8! Kom igjen, du greier 9! Kom igjen, gutta! Den ligger bare rett foran dere! Dette er god reklame for 9. Belter! 9! Belter er en veldig fin oppfinnelse! Fortere, fortere, fortere! Dere hopp, kan klare hopp, det! Hopp, hopp, hopp! Og da er tida ute! Der er tida ute! Fy fader, gutta! Dere klarte 10 runder! Ja, det er helt utrykt! Dere var rett unna 10 runder! 10 runder? De nådde 10 sånn med en fot som fotbredde. Men disse her klarte jo 10 hele med en... Jeg holdt på å si, skal vi gi belønning for rumpesprekken? Det var ganske god inch da, men jeg tror ikke dessverre dere blir kåret til vinnere. Ja, dessverre. Dere blir vinnerne. Veldig bra! Dessverre! Selv om dere er vinnere, så har vi dere også, og som takk for deltakelsen, fly bak stage, så skal dere få påskeeggene deres. Veldig bra. Kanskje til og med har et belte backstage? Ja, det tar dere. Oi! Alle får briller, bare bli med hun. Hvis jeg blir med, kan jeg også få briller. Fy fader, for noen sporty deltakere! Hæ? En liten applaus for tullingene våre! Å, herregud, jeg har en mobil der nede. Det gikk jo helt rundt, sånn. Ja, ja. Whatever. It's my love. Du, tempo, tempo. Å, dæven døtte. Du kan mer om gaming enn meg, altså. Ja, det kan du si når du ikke engang vet hva heisk og forskjell på. Ja, ja, ja. Ok, nå trenger vi de som kan mest om gaming. Det kommer frem. Ja, ja, så har du noen selvsikre karer her. Ja, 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 ja. Aha! Da trenger vi 4 deltakere. Oh! Nei, viner og genser, go! Du var så klar. Hæ, du er klar. Go, go, go! Nei, du har vært på scenen. Glem det. Åh, jamen! Og 2 lange armer. Vær så god, kom opp på scenen. Og da mangler vi 1 stykk menneske. Vi må ha en jente! Vi må ha en jente! Nei, vi er 4 nå. Hæ? Vi er 4. Vi er 4, unnskyld. Yes. Han lærte ikke å telle. Han måtte gå grunnskolen om igjen. Det skjer. Ok. Er damer klar? Da skal dere danne et lag. Hvem er det som liker hverandre best her? Dere? Ja, ja, ja. Nå må dere stå borte og være kamerat som ligger der. Ja. Hallo? Hallo. Hallo. Hva heter du? Thomas. Hallo, Thomas. Hvor er du fra? Stavanger. Jeg hører dette. Hvor da er Stavanger? Eller, utenfor Stavanger, egentlig. Hvor da? Bryne. Det er ikke Stavanger. Nei, men det blir jo... Nei.
Er det svensk forstående? Nei. Hva sier du ikke sånn sand da? Nei. Michel? Halla, hvem er du? Jeg heter Julian. Halla Julian, hvor gammel er du? 17. Ja, 17 vet du. Koser seg på TG der, vet du. Og her har vi... Anders. Halla Anders. Hvor gammel er du, Anders? 17. Å, 17 da nå. Dripper da, vi har en til her. Ok, men du? Jeg er Låshus. En jente? Låshus. Hvor gammel er du? Blir 22 år. Føler du deg flink på gamingtitler og begreper? Delvis. Enn du? Kanskje. Kanskje? Det blir i hvert fall spennende å finne ut. Det som skjer nå, at jeg skal gi dere sjanger, for eksempel et spill eller liknende. Og så skal vi se. Er dere klar? Dere har 3 sekunder på å komme opp med et svar på... Ja. Jeg skal gi dere et eksempel på noe. Skal dere komme opp med... Hvis jeg sier FPS, så må dere komme opp på masse skytespill. Yes? Alle vet hva FPS er for noe? Yes, ok. Flott. Så dere skal komme opp på eksempler på det. Ok? Så mange som mulig. Og når dere går tom for ting å si, så stanser vi, så får dere poeng. Den som får flest poeng, den vinner. Ja, yeah. Og vi har noen og publikum kan gjerne hjelpe til, så mye dere kan. Sikre de at de vinner flest mulig premie bak her. Ok, tempo, tempo. Gutter, er dere klare? Publikum, er dere klare? Ja, ja, det er bra. Nå vil jeg ha eksempler på spillkonsoler. PlayStation 3. PlayStation 2, PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3, Nintendo DS, Nintendo Wii, NES, SNES, Xbox 360, Xbox 360 Slim, ja. Har du noe flere? Nintendo DS, Game Boy Advance, Game Boy Color, Game Boy. DS. Beklager, 3DS. 1000 poeng. Til dere. Ja, de går fortsatt, altså vi har ikke stoppet her ennå. Vi kan flere, vil du høre flere? Ta to til, kom igjen. To til, kom igjen. Spytt i to til. PC. Ja, ok, vet du hva? De var faktisk veldig flinke, altså. Et poeng til disse gutta. Da håper dere klare neste. Ok, nå vil jeg ha first person shooter titler. Gå! Battlefield 1942, Battlefield 2142, Battlefield 2, Battlefield 3. Vil du ha expansions på Battlefield 3? Grand Theft Auto, Grand Theft Auto 1, 2, 3, 4, 5. Call of Duty 2, Call of Duty 3, Call of Duty 4, Modern Warfare 2, Modern Warfare 3. Black Ops, Black Ops 2, World at War, Bad Company. En! Så, jo, nei, men vi er på 8 nå. Da tikker tida ut. Er vi i mål? Den må holde på enda. Hva? De sa holde på enda? Her har det gått 3 sekunder uten å komme med noe mer. Det betyr at venstre lag går av med enda. Damn! Poenget gikk denne veien denne gangen. Ok, og se publikum. Hvis vi begynner å stå fast, så må dere gjerne rope ut titler. Få prøve å hjelpe deg. Er det ikke noen venner og kompiser som er på å hjelpe til her, da? Ok. Så er det neste. Nå vil jeg ha rollespilltitler. RPG. WoW, LOL, Diablo, Warcraft, Starcraft, Starcraft 2. Sims. Jeg vet da faen, jeg spiller ikke sånn. Jo, det er nevnt. Minecraft. EverQuest. Home. Elve. Ja, lol. 3. Nei, jeg er så skille. Nei, jeg er så skille. Jeg vet da faen. 0. Ja, nemlig. Skyrim. Det var rimelig dødt på begge sider. Skyrim, hallo. Hvor langt kom du, da? Langt nok. Ja, hvor langt kom du? Ja. De kom kjempelangt. Ja, men skal vi ikke...
Ja, whatever, not a titel! Simulator-titler! Simulator! Train Simulator! Gran Turismo! Need for Speed! Jeg tror det litt feil. Her er det snakket om Flight Simulator og lignende. Da har du Flight Simulator i 10 forskjellige utgaver. Nei, synes jeg ikke noe simulator den får minus for, altså jeg trykker ut. Du har... FIFA! Og vi er oppe i 7 her. Takk til simulator. Men det begynner å stoppe opp. 7. Har du vel? 8. Ja, Train Simulator også. 9. Scar Driver. Da må være litt mer spesifikk enn som sa Flight Simulator, Agnes. Ikke det jeg kommer på. Flight Simulator, eller? Jeg vet ikke så mange mer, ass. 3. Jeg kommer ikke på noen, jeg. 2. Jeg er så stille. 1. 0. Det går flaumig litt ut, noen karer. Og du så nesten ned for Stavanger. Det er venstre lag som gikk av med denne. Fytte rakkeren, jeg var helt sikker på at vi naila. Hæ? Om det er om å gjøre å stoppe sist? Det er om å gjøre å ikke bli stående opp og uten noe svar. Det skal komme fortløpende. Det skal komme fortløpende. Men hvordan er poengstillingen nå? Maks 3 sekunder uten å komme noe svar. Her er det 1 poeng. Der er det 1 poeng. 2 poeng. Her, dere har 2. Ok, vi har 1 siste sjanse for å gjøre dette her uavgjort. Og da blir det sudden death. Så skal vi kanskje bare slenge opp en ny topic og starte klokka av på nytt? Hva sier du? Skal vi bare starte en ny topic og snurre av på nytt? Neste topic? Neste topic er PC, komponent, produsenter. Corsair. PC, komponent. Nvidia. Asus. MSI. Dell. Packard Bell. Macintosh. Apple, Toshiba. Vent da. AMD. GeForce. Nvidia. 3. Intel. Ja. Ja. Razer. Bring it. En til så har dere 10, skutta. Q-pad. Hæ? Nei, Q-pad er ikke noe. Q-pad, nei. Logitech. Tank Creative. Ja, ok. Ja. En. Slutt. Jep. Dere er faktisk her sånn, hvor de fortsatte etter at dere hadde stoppet. Gratulerer til det høyeste laget. Men gutta, dere går jo ikke tomhente herifra. Da er det bare å henge på vinnerumpene på vei ut her, så skal dere få med påskeegga deres på vei tilbake til PC-stasjonen. Nå får dere slå premie. Er dere glad? Ja. Jeg er alltid glad for premie, da. Awesome. Her har vi de store vinnerne fra nesten Stavanger, blant annet. Åh, dæven. Sjekk ut de fete premiene. Hva er det dere fikk oppi der? Hva er det dere fikk oppi? Hva er det dere får her? Få se. Men la meg sjekke det. Hva er det du? Ok, vi har TG T-skjorter. Det er Lamborghini-drikke. Oh my god, en hel bag full. Kan jeg få en? Oh my god. Men du har veldig god innsats, gutta. Nå har jeg en mobil, og jeg har en Lamborghini-drikke. Yes. En applaus for deltakerne! Yeah! Du, så kunnskapsrike! Jeg visste ikke at det fantes så mange datamaskinprodusenter. Jeg lurer på litt hvem sin mobil dette her egentlig er. Jeg får den ikke på. Men vi har i hvert fall fått inn en telefon her. Ja! Fra en av den cirkelen som var her sånn, og den må han gjerne få tilbake. Tempotelling. Åh! Skal vi føle litt? Jeg tror det er på tide med det. Litt nå er det feeling. De for. Litt det sånn touch and play. Litt sånn kjenne etter og sånt nå. Har vi noen her som ikke er mørkeredde, eller? Å, vi har noen her som ikke er mørkeredde. Oi. Come on. Yes. No. Du hoppa. Jeg sa det. Nei. Nei. Du. Å, kom igjen. Hvor mange trenger du, Michelle? Ja, det dere skal gjøre nå, er dere skal smøre deg inn med lotion. Så skal dere ta sklifart med brystkassa ned sånn. Jeg bare tuller. Jeg bare tuller. Ja, er det noen som kunne tenkt seg å være med? Det er mange som begynner å rekke opp hånden nå. Det var jo ganske morsomt. Hvis jeg rutet bukser? Ja takk, veldig gjerne. Dere er så aktive altså. Kan vi få deg med luggen bak deg? Ja takk!
Nydelig. Ja, du blått, kom an. Ja, han så entusiastisk ut. Herlig. Heisan. Ja, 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 jo. Du, eller du? Han. Du, vi er fire. Vi er fire. Beklager, lille venn. Hun var for raskt ute. Men vi må sende deg tilbake. Unnskyld. Jeg har en raincheck på deg til neste aktivitet, altså. I got you. Ok. Da er jeg veldig nysgjerrig på. Hvem har vi her? Jeg heter Vemund. Hei, Sjan Vemund. Hvor gammel er du? Jeg er 16 år. Han er 16 år. Applaus! Ja! Han har klart det. Han er 16! Ikke 16 og et halvt, da, nå, Halla? Han blir 17, da. Og du? Eskil. Og hvor gammel er du? 17. 17? Ja. Og hvem er du, da? Rikke. Rikke? Hva gjør du her på TG, da? Jeg er med kompisen min, og jeg er gamer. Hva er du game? Litt av hvert. Battlefield, League of Legends. Det høres bra ut. Veldig kult. Og da sier jeg bare, legg en beskjed til piptonen. Pip! Ja, heter Andreas. Jeg er fra Bærum. Ja! Yeah. Han heter Andreas. Han er fra Bærum! Yeah. Hvor gammel er du? Jeg er 23. Veldig bra. Vi har en på 23. Deilig. Yes! Skal vi dele inn i noen lag, eller? Da har vi fire deltakere. Hvordan er det dette? Åh, nei, de får ikke være på noe lag. Nei, de skal være helt alene. Dette, ja, jeg synes, ja, dette blir gøyalt. Hvor blir det av utstyret? Det vil se, da har det seg sånn at jeg skal dele ut noen svarte bind som dere må ta foran øynene deres. Dette her kan bli veldig gøy. Inn i mørket med deg. Vi ser, der har vi en, og så den siste månedånden til deg. Knyt disse skikkelig godt, sånn at dere føler dere litt sånn Zorro, uten hull i bindet. Ok, så vi ser, har vi noen blinde deltakere her nå? Han ser ganske blind ut. Han er litt sånn... Skjer ikke noe? Jeg ser litt der nede. Men... Du ser litt der nede? Det kan vi ikke ha noe av. Skal vi se, da må vi brette opp den, og så må vi dra... Ok, da må dere stå stille litt, fordi dere ser jo ingenting. Dere må jo bare stå helt stille. Sånn, okay. Tusen takk. Skal vi bare flytte litt på dere. Og så får vi noen flotte ingredienser. Skal vi se her. Ok, Vesla. Har du lyst til å stelle deg opp ved bordet og ta imot deltakerne? Det kan jeg, vet du. Og dette her ser deilig ut. Da kan deltakerne nummer 1, kan si det deg, komme bak her. Litt sånn, ja. Ja, ja, ja. Det du skal gjøre nå, du skal kjenne i noen beholdere og fortelle oss, hva er dette her for noe? Og det er veldig viktig at du ikke sier det høyt. Yes. Sier det veldig stille til dommeren. Du skal si det til dommeren som står ved siden av deg. Visk det, ok? Jeg har det. Første hånd. Hva er dette her for noe? Klarer du ikke å passe på deg? Ja, står du stille her litt. Hva skal jeg si? Du skal ikke si noen ting. Du skal bare vente her i mørket. Du skjønner, vi har noen deltakere foran deg som driver å kjenne litt etter her. Du vil se hva de kjenner for noe. Det skal bli spennende. Ok, så gir du tipset videre. Vent da. Det er en i ilen her nå, skjønner du, som driver å kjenne på noen saker. Hvordan kjennes det ut? Sauehjerne. Nei, du får ikke smak. Sånn som dette fungerer, folkens, er det sånn at når dere som er deltakere har kjent opp i boksen, så må du ikke si det høyt. Ok. Da sier dere bare hva dere har kjent opp i boksen til den hemmelige mannen som kommer bort her. Visker du det inn i øret hans, og så skriver han det ned for deg. Så da bare venter du litt til han foran her er ferdig. Han er på den nest siste boksen nå. Og så skal du ut i ilen. Har du det gøy? Litt. Det er veldig svart her.
Var det, det Anders? Du ser ingenting? Eskil. Eskil, unnskyld Eskil. Ja, det er bra. Vet du hva du har foran øynene dine? Nei. Ja, det er Molton, så det er sceneteppet. Og det er virkelig laget så du ikke skal kunne se noe. Ja, jeg ser ikke så veldig mye, så det funker bra. Da kan du få lov til å ta deg øyebindene. Uten å si noen ting, og så skal du få noe å tørke deg med. Å, så deilig. Ikke si et eneste ord. Da skal vi ha Eskil her. Store, sterke Eskil. Ok, du skal få den første boksen. Skal du bare få lov til å vente litt i grav her? Hvordan følte du at det var? Så det skal jo bli spennende å se hva han får ut av det her. Jeg visste virkelig ikke hva det var, så det var litt skummelt. Ok, ærede dommer, er du klar? Eskil nede med fingeren. Og prat til dommeren. Visk inn i øret hans, hva er det du har på fingrene nå? Hvis du får 10 kroner, spiser du noe av disse i beholderne da? Ja, hvorfor ikke? Modig mann. Hva tenker du? Hva tenker du? Du vet ikke. Nei, stressa. Er du nervøs? Litt. Tror du vi kommer til å være stygge med deg? Nei, men jeg er mer vant til å være foran kamera enn foran på den scenen. Ja, den skjønner jeg. Dette så ikke innmari ekkelt ut. Jeg tror det holder jeg, Eskil. Det går bra. Du kan ta med deg det videre. Ja, det er bare å vente. Her er neste boks. Rett ned nå. Du er så fin kledd. Går det greit for deg å være virkelig grapsete, som vi sier i Stavanger? Ja, selvfølgelig. Good. Ok, det står det rett under fingrene. Spesiell type fast der nå. Skal du bare ta den? Ok. Blir du klissete på fingeren, eller? Ja, du sitter fortsatt. Du sitter fortsatt, ja. Så bra. Vi liker litt sånn god gammeldags kliss. Har du lyst til å gå ut på siden her sånn? Ja, veldig bra. Veldig bra. Har du gjettet ferdig, eller? Ja, håper. Gleder du deg til å se hva det er for noe oppi der? Ja. Du må bare holde munnen. Vi ser. Bam! Ja, Eskil har god selvsikkerhet. Kan du stå på siden her sånn, kan du tørke deg med den. Madame. Var det grisete? Der er bananskall, garantert. Det skulle ikke si jeg. Ja, det er bare å tørke på det. Så sørger vi for at du får noe grei bak og sånt. Så. Har du mer papir? Dere dro ut for meg et tonn i sted. Ja, jeg vet. Vi har det sikkert bak. Du skal få når dere går ut. De har sikkert håndklær og sånn, så dere får vaske fingeren. Skal jeg hjelpe deg, eller? Det er bare å ta hendene oppi. Stapp dem oppi. Kom, jeg skal hjelpe deg litt. Skal jeg hjelpe deg litt? Sånn, ja. Å, det er godt, det. Var det godt? Hvis du har lyst til å smake, så kan du det. Jeg sa ikke smak. Ikke smak. Nei, du tør ikke å smake, du gjør ikke det. Det hadde kanskje vært litt juks. Den var en vanskelig, akkurat den. Og selvsikkerheten er fortsatt på topp her borte. Nesten. Bærum skal bli representert på skikkelig mannevis. Jeg er bedre foran kamera som skuespiller i stedet for dette her. Ja, er du det? Er du skuespiller du også? Ja. Er du det? Freelance. Er du freelance skuespiller? Har du gjort noe jeg har sett, eller? Jeg har faktisk vært med i Cæsar. Har du vært med i Cæsar? Hei, en liten applaus for Cæsar, folkens! Ja! Dødskult! Hva var det du gjorde for noe der, da? Nei, jeg...
Ja. Jeg var liten statistrolle oppe i skogen. Liten statistrolle. Det er ingenting som heter liten statistrolle. Oppe i skogen, altså. Ta-da! Var du flink? Nå vi i hvert fall veldig klare til å slenge deg ut i siden. Du helt blind? Nei, feil sidelinje. Jeg ser litt av den her mellom. Sånn. Du ser ikke noe nå? Nei, nå så jeg mindre. Ja, nå den blind. Er du klar? Jeg tror det. Vær så god. Yes, da skal du få lov til å bli med meg bort hit. Bortover her. Og så skal du få noen deilige bokser og stikke fingeren opp i. Nå skal han få lov til å si det høyt hva han tror det er. Så du kjenner godt etter? Så kjenner du godt etter. Boksen er der, ja. Opp i boksen med seg. Æsj. Æsj. Nei, kutt ut, da. Det er fra Bærum, jo. Kom igjen, stikk fingeren litt skikkelig godt nede der, og så kjenner du etter. Hva tror du dette er for noe? Hva tror du det her er for noe? Jeg har en følelse på at det er en frukt eller sånt. Det... Ok. Ja vel. Har du lyst til å gjette? Spytt ut. Jeg er jævlig usikker. Altså, ikke oppi der med hva du tror det er, altså. Hvis du skal bruke begge hendene, det pleier å hjelpe på det aller meste. Er det bananen, eller? Ok, er du sikker? Det hørtes litt spørrende ut. Jeg tror det er bananen. Du tror det, ja. Ok. Da kan du ta hendene ut av den boksen der. Og så kan du stikke hendene i den neste boksen du har rett foran hendene nå. Der, ja. Korrekt. Og nam, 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 nam. Jeg er glad jeg har spist det. Hva er dette for noe? Hva er det du har på fingeren nå? Hva ville du brukt dette til? Hva synes du lukter for noe? Hva er dette her? Hva er det du har fingeren oppi nå? Ja, det første jeg tenker er noe... Deg noe slag. Å, deg? Hvordan deg da? Ja, det lurer jeg seg litt på. Ja. Kom igjen. Pleier du å spise deg? Nå må du gjette. Ja, pepperkake deg, eller? Jo, jo, bare gjett vilt. Du er innpå nå, skjønner du. Hva slags deg? Ja, vi sier pepperkake deg. Ja, det gjør vi. Vi sier pepperkake deg. Sjekk at sesongen får det, men ok. Jaha. Ja, nemlig. Da kan du få kjøre fingeren ned igjen. Å, det var godt det. Faen, så klistete. Klistete. Deilig. Ta skikkelig på den nå. Kom igjen. Å, ja da. Stopp fingeren litt sånn skikkelig godt nedi der nå. Er det noe man eter, eller? Ja. Nja, og så... Jeg tror du kan male mer også. Nå tror jeg ikke du skal høre for mye på meg, altså. Kom igjen, kast deg ut til det. Det er et vilt gjett igjen nå. Ja, karamell eller noe flytende karamell eller sånt. Nemlig. Kjempebra. Da tar vi... Skal vi få skrapa på kanten her, sånn? Yes. Sånn. Veldig ordentlig. Så skal vi videre på neste boks. Ok. Rett frem for deg. Da kan du få stikke fingeren ned i boksen her nå. Å, deilig. Hva er dette? Det er enten frø eller frokostblanding, tror jeg. Frø eller frokostblanding? Liker du ta på frø eller frokostblanding? Ja, sjeldent. Er det fullkorn, eller er det sånn der billig skvip? Er det bjørns havregryn, eller er det en annen type? Ja, dette her er... Dette er ris. Hæ? Er det ris, ja? Ikke havregryn? Da kan du skrape på kanten her igjen, så skal du få den siste boksen. Det er en fantastisk innsats, altså. Disse deltakerne viser jo ikke noe frykt, da, folkens, selv om de er i bekkmørket. Ok, nå skal du få den siste boksen. Den er rett framfor deg. Hva er det? Jeg er bare glad jeg ikke skal rydde opp i det her etterpå. Hva er det du tar på nå? Ja, si det. Ja, det blir vel deg, det. Ja. Asparges. Asparges! Vi tar på asparges. Veldig bra! Og en stor applaus til Bærum! Ja da! Asparges. Veldig flott. Vi gir gutten noe å tørke seg med. Blir du overrasket nå?
Ja. Ble du litt kvalm? Egentlig ikke. Det ble jeg, skjønner du. Nei, jeg ble ikke, altså det... Jeg var egentlig mer nysgjerrig på å vite hva det var for det, i stedet for å bli noe spesielt kvalm. Det var jo ikke behagelig, det var jo godt å ta i for så vidt, det var jo mykt. Det var jo mykt, ja. Klarte du å gjette disse greiene, eller? Jeg tror jeg klarte å gjette tre. Tre av dem? Ja. Tre av fem, det er ikke dårlig. Og du, var det skummelt i mørket der, eller? Kjempe. Ja. Reagerte du på noe lukt, eller? Nei, egentlig ikke. Det gikk veldig smertefritt. Ja. Ja, men da vet vi at det blir mye eklere ingredienser neste år, så da er det bare å glede seg til det. Er det noen som står og vasker hendene? Rekk opp en hånd. Men er det... Ja. Men vi er jo klare til å få kåret en vinner. Hvem var det som vant? Vi la hele rekka, og hvor mange de klarte alle sammen. Ja, gjør det! Ja, kjør ikke? På! Første deltaker klarte 3 av 5. 3 av 5? Ganske bra det, da. Det er veldig bra. Hadde da feil på kjøttdeig og nougatti. Eller nei, nougatti og ris, faktisk. Deltaker nummer 2. 4 rett. Oh! Feil på nougattien. Veldig bra. Og så har vi tredje deltaker. Der har vi alt rett. Oh! Det er god følelse til henne, i hvert fall. Og siste deltaker, 3 riktige. High five! Feil på alt i midten. Ja, hvorfor ikke? Kom igjen! Hva føler du nå? Jeg føler stolthet nå, da. Du føler stolthet. Angrer du på at du meldte deg på? Nei, det var veldig gøy. Du burde være veldig stolt fordi du har vunnet! Ja! Er du veldig glad? Ja! Ja, du er veldig glad! Gratulerer med førstepremien. Tusen takk. Herlig. En stor applaus til deltakerne, folkens! Tusen takk. Og ikke glem bak å få... Ikke glem å stikke bak og få med dere påskeegg. Bak folk og såpa. Takk. Og antibak. Nå skal jeg av dette her i grapset. Åh, får du noe kliss? Ja, jeg har ikke vært borte i det hele tatt, jeg. Æsj. Åh, du har borte i nougattien. Jeg klarte faktisk å smøre inn mikrofonen i nougatti. Nå er jeg helt sikker på at teknikerne blir driteglad for det. Åh, herregud. Ja, det kan du tro. Og da skal jeg ut til en annen spennende lek. Kabelkveiling. Er det noen her som er gode til å kveile kabel? Her er det så mange bråkjekke gutter som har skrudd på seg centimeter i buksene sine. Nå skal dere få lov til å komme opp hit og kveile dem sammen for oss. Du skal få være med. Jeg er sammen med noen jenter som kan kveile kabler. Ja, kom igjen da. Kabelfrøkner. Oi, nei. Ok. Da dummer du, kom da. Okay, du er bak oss. Og da skal vi ha en til, da, fordi da er vi oppe i 3. Du, jeg tror han sender jente, hjerte til deg. Ja, og vi finner en jente. Hva? Han gir deg hjerte, ikke sant? Åh, han har vært så søt. Skal vi ta han da, eller? Ja, ok, ok, ok. Det er ekstra mye kjærlighet. Kom igjen da. Vi liker kjærlighet. Ja, vi liker kjærlighet. Kjærlighet. Du, nei, okay. Kanskje den sangen. Never mind. Ja. Nemlig. Da kan vi starte med å prate litt med gutta. Hei, hva heter du? Hei, det er Markus. Hei, Markus. Hvor er du fra? Jeg er fra Kristiansand. Ja, det er du. Hva gjør du på TG? Gamer og med kompiser. Skikkelig kult. Ja. Hvilken datamaskin har du med deg? Hjemmebygd. Hvor mange RAM? 8 nå. Skal oppgradere til 16. Hvordan er prosessoren da? i7 quad. Oh my fucking god. Yes. Hallo, hallo. Hei. Og hva heter så du? Bendik. Bendik? Du ser så glad i kjærlighet. Can you feel the love tonight? Ja, det er litt kjærlighet her. Å, hallo. Å, hallo du. Kan du også kjenne kjærligheten? Jeg kan kjenne kjærligheten. Hva heter du? Jeg heter Marius. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Hvor god er du på å kveile kabler? Det vet jeg ikke helt enda. Jeg finner meg ut av. Og hvem har vi her? Hvem har vi her? Daniel. Hallo, Daniel. Hvor gammel er du? 16. Blir 17 rett etter TG. Nice! Så du er straks klar for bursdagsfeiring? Ja. Ja, bare gjør ferdig og så stikke hjem og ta bursdagen. Ja. Ja, det er ikke dumt. Har du kveilet noe særlig kabel da? Ja. Ja, du har det? Ja. Har du kveilet så tjukk kabel som det der er? Nesten. Nå skal vi ha alle deltakerne ned på gulvet, fordi det er der denne konkurransen skal foregå. Så ned på gulvet med dere, gutta. Jeg skal i alle fall ikke demonstrere. Og så har vi en tekniker som gjør det.
Nei, du skal gjøre det. Vi har ikke det. Vi skal rett og slett kveile denne kabelen. Den skal være godt kveilet sammen. Altså, vi skal ha... Jeg tror ikke det blir riktig å demonstrere det. Du må demonstrere bare... det, for vi må vite at de har det rett. Oh my god! Hvilken ende starter vi på? Da tror jeg rett og slett jeg starter her borte. Fordi det er en spesiell teknikk på de kablene her. Når de skal leveres i så store mengder, så er det veldig viktig at de blir kveilet på riktig måte. Og i riktig størrelse, for at det skal bli fraktet ordentlig. Nå er jeg godt i gang med en teknikk her, som jeg fikk vist på bakrommet. Som visst nok skulle være jævlig bra for å kveile kabler. Jeg vet ikke om du gjør en veldig god jobb da, men... Altså, jeg holder på med en teknikk her, selv om det kanskje ikke sier det så godt. Men det er også en sånn ordning på denne her. Og når vi er ferdig med å kveile, så skal vi altså ende opp... Kom igjen da! Så skal vi også ende opp med en ganske fin en, som er klar til å fraktes. Ja! Skjønte dere det, eller? Vi skal kveile kabelen, gutta! Ok, tror du... Har du regnet noe på hva teknikken kalles? En gang til. Hva først så skal du... Du skal kveile. Du skal over, og så skal du under. Du skal legge en løkke, og så skal du over, så skal du under. Du skal gjøre det ene veien, skal du gjøre det rett. Den andre gangen skal du gjøre det på vranger. Forstår du ikke det? Nei. Ok, det er over og under. Det er en teknikk på å gjøre det. Og rett og slett den som lager den beste kvelden, den vinner! Men vi har jo veldig gode premier til de som ikke tar førsteplassen også. Så her får man egentlig veldig mye igjen for innsatsen og bare være aktiv og kreativ. Nemlig. Nemlig. Så er det bare å kjøre på. Så vi tar tid, og vi sjekker kveilen. Så da tror jeg rett og slett bare skal si... Er klokka klar? Klokka er klar. Da skal du kveile den så fort du klarer. Og da sier jeg klar, ferdig, gå. Kjærløsgutten er på. Ok, kom igjen. Å, se her, ja. Ok, en vei sånn. Å, se her da. Å, han har gjort det før. Gutten har kveilet. Oi, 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 oi. Sånn, ja. Å, den kommer til å rulles ut fint. Følg med. Hei, hei, wow, wow. Noen skal gjøre det der med å følge med på teknikken. Wow. Du har teknikk på det her, altså. Har du kveilt kabel som før? Ja, lagt noen store opp igjennom. Wow. Der er vi i boks. Der er klokka. Det tok 30 sekunder og 2200 liter. Det er jo... Du, pleier du å legge så fine kabler også, eller? Ja. Kjærlighetens magi har hjulpet han gjennom dette. Bra jobba. Når jeg skulle prøve å kveile kabel, skal jeg ikke dra den fra den ene siden til den andre gang. Jeg skulle ønske jeg var like stor og sterk som deg, jeg. Ok, der har du den ene enden. Der er den andre. Se om du ikke klarer å få de til å møtes. Vent. Jeg tror han må slippe han først, skal jeg holde på med. Åja. Da kan du slippe kabelen vår, eller teknikeren. Sånn, ja, tusen takk. Flinke. Er klokka klar? Klokka er klar. Er deltakeren klar? Vær så god. Å, han har fulgt med på den andre, ja. Han var ikke snevere enn at han brukte kne. Det var rett og slett litt smart, fordi den kabelen her er litt sånn der glett. Men den sklir litt sånn unna. Jeg tror disse her må også vaske hendene sine etterpå. Ja, det... Se, her er vi på vei ut til et kjempeflott 8-tall. Oi, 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 oi. Og vi redder oss inn, og vi... 8-tall, 8-tall, 8-tall! Ja! 8-tall er ikke godkjent. Det skal være en perfekt kveil. Ja. Ah! Det er ikke bare å kveile en kabel med det tverrsnittet der, altså. No. Opp igjen, opp igjen! Yes! Se på den da! Der, ja. Oh! Veldig bra jobba! 45 sekunder og 50 hundreder. Herlig! Hvorfor går jeg gjennom med de? Hør du! Hvis du tar den, så skal jeg ta den her. Jeg vil være like stor og sterk som han, jeg. Det ble til og med knute på den, gutt. Ja, vi lagde to knuter. Det er perfekt kveilen. Spille to stykk. En. Ja, du tar den denne veien, ja. Ja, så bare står jeg her og ser kul ut mens. Du tenkte bare å tenke tanken, og så forsvant knuta helt av seg selv. Ok, neste mann. Er du klar? Det var Daniel, ikke sant? Ja. Yeah. Daniel er pumpa. Daniel er klar.
Vi har en dommer som har gjort klar stoppeklokka for oss. Jeg vil bare ha et klart svar derfra. Han har bare flørtet litt igjen. Jeg har lyst til å sette deg i gang uten at klokka er med på leken, skjønner du? Ja, har vi en klar stoppeklokke? Det har vi. Vi har en klar deltaker, og da ønsker jeg deg lykke til på ferden. Og klar, ferdig, gå! Åja da! Begynner bra. Han starter med å bøye og tøye. Han må bruke seg kneteknikker for han forrige. Men jeg lurer på, gir vi premie for gode rørleggesprekker også? Ja, jeg synes vi skal det. Det synes jeg virkelig vi skal gjøre. Jeg ser to ganske flotte når jeg Se her da! Bare på en time. Vet du hva? Han har større rørleggersprekk enn rørleggeren backstage. Pass på den klotten så du ikke får den i hodet. Sjekk den da! Den var stram og fin, folkens! Helt rått! Der tok du tida. Veldig bra. Du, har jeg fortalt deg hvor utrolig fete premier det er til den konkurransen her, eller? Vinneren får jo selvfølgelig en superdeilig førstepremie, som er ganske rå. Og vi er jo bare verdensmester på å dele ut premier her på huset, er vi ikke det? Vi er veldig det, og jeg skulle bare ønske at jeg kunne vunnet et par av disse premiene en gang, men ok. Ja. Og du da, så er siste mann. Du har sett strategien til alle de andre nå. Ja. Er du klar? Ja. Ja, du, hallo, du har jo en enorm fordel. Skal du dra nytte av den? Ja, jeg skal prøve. Skal du prøve på kneteknikken? Nei. Nei. Hvilke teknikker du tenker deg å bruke? Først tenkte jeg bare ta kameraet rundt magen og bare rulle rundt. Det går jeg! Lykke til! Ok, da sier jeg klar, ferdig, gå! Ja. Sjekk muskelmannen da! Det er godt! Fy faen! Og til og med uten rumpesprekk, folkens! Ja, det må jeg! Uten rumpesprekk, veldig bra! Det ser ut som at noen er veldig innstillt på å få den feteste førstepremien her. Kom igjen, fortsett! Og du er straks mål! Opp. Der er kvelden ferdig, oppe! Wow! Shit! Det går jo bare rundt og rundt. Jo, det var akkurat sånn som det skulle. Kjempebra! Skal vi stikke opp på scenen en tur, eller? Hvordan gikk dette? Sistemann. Ja. Gutta! Altså, en proff tekniker som jobber her på huset kveiler den kabelen der på 15 sekunder. Altså, han som gjorde det best her nå brukte dobbelt så lang tid, men kveila ble jo like fin som en profesjonell en. Så vi har jo, alle er jo selvfølgelig vinnere, men det var en som klarte det på beste tida. Det var 30 sekunder. Og gratis med anti-rumpesprekkmannen! Ja! Veldig bra! Gratulerer med førstepremie! Gutta! Oh my god! Skikk, han fikk premie! Fy fader! Det er dritkult. Du, var det en fet premie, eller? Det var konge. Så ville du kanskje anbefalt noen å øve på kveilinga? Ja. En sånn trenger jeg også. Hvordan føler du deg nå? Er du trist? Veldig bra. Hvordan er det å bare stå med den her i hånda og vite at det er ærlig fortjent? Det er herlig. En ordentlig applaus! Dette var helt rått. Tusen takk til innsatsen til dere også. Bli med bak og få dere et påskeegg, gutta. Veldig bra. Hva? Får jeg påskeegg? Ja, du får påskeegg. Gutt ut, da. Ok. Vi ser kabelkvelding. Frøken? Jeg får spørsmål inn på øret om det er slutt. Men jeg synes egentlig ikke at det er helt opp til oss å avgjøre. Er det noen som vil ha en aktivitet til her, eller? Kvelden siste? Ja! En siste aktivitet! Det er jo ganske kule premie, altså. Jeg skjønner det. Men synes man sikkert med en 3D-TV, så lurer på hva neste er. Vet du hva? Jeg lurer på om vi har lyst til å kaste oss på den der. Denne? Ja, hvis vi kan det. Ja, solsystemet. Kan ikke vi kaste oss på solsystemet? Er det noen her som kan noe om solsystemet, eller? Nei! Ja? Nei?
Er det klart, kan vi kjøre solsystemet? Kan vi kjøre solsystemet? Det kan vi sikkert, får jeg beskjed om. Da kjører vi den siste aktiviteten i kveld, som blir solsystemet. Vi trenger fire pers opp på scenen. Jeg har i hvert fall fått noe i dag. Jeg har i hvert fall fått noe. Du har fått litt premie, du også. Yes. Ok, jeg så folk å hoppe og sprette. La meg se. Nå, nei, jeg får ikke lov. Velger du to der borte, så velger jeg to her sånn. Ok, jeg skal velge to her borte. Den som hopper mest! Du, Kvitt! Hopp, hopp, hopp! Ja, du lurer bak! Yes. Ja, veldig bra. Da er dere to. Jeg vil ha de som ligger flatest på gulvet. Fy faen, da blir du kjapp, altså. Dei! Og dei! Du! Ja, kom igjen. Du var så kjapt nede, opp med seg. Ja, veldig bra, folkens. Da har vi fire deltakere. Vi trenger noen solsystemer og noe greier. Vi venter på litt grann... Vi ser for å være rett og slett så spennende og inkluderende. Gutta, kom bort hit da. Samle oss litt grann. Så vi har litt sånn der gruppelesning her. Solsystemet. Fire personer. Man får utdelt en bunke med planeter i solsystemet vårt. Man skal starte på sola og jobbe seg utover i solsystemet i riktig rekkefølge fra sola. Og den som kommer nærmest riktig rekkefølge og avstand på planetene, vinner. Og om det blir uavgjort, så må vi selvfølgelig kjøre en superfinale. Det synes jeg virkelig vi må. Ok, så da trenger vi litt rekvisitter. Det er egentlig det vi står og venter på nå. Hva sa du? Vi trenger litt rekvisitter. Ja. Det var det ikke sånn... få utdelt en bunke med planeter. Vet du, ja. Skal vi se. Da har jeg fått en beskjed inn på øret her at det kan bare være tre deltakere, så vi må kjøre en stein-saks-papir-elimineringsrunde for denne siste aktiviteten. Ok, gutta, stein-saks-papir. Er dere klare? Stein-saks-papir! Åh, der gikk du. Vent da. Skal vi se? Best av dere. Stein-saks-papir! Åh, ok. Da må du, skal vi se, da vi taper. Taper, ikke sant? Nei, vinner, vinner. Jeg taper. Ok, da taper de mot hverandre. Du vant, taper det. Jeg er jo helt ute. Stein, saks, papir! Åh, yes! Sorry, kompis. Det var min skyld. Er du flink på stein, saks, papir? Nå som vi... Ja, jeg er profesjonell. Du er profesjonell. Har du vært med i NM? Ja, jeg har vunnet flere ganger. Jeg bodde med han som arrangerte NM. Ja, han husker meg sikkert ikke. Hva heter han? Per. Ok, hvem har vi her? Toralf. Halla, Toralf. Hvor gammel er du? Jeg er 17. Og kommer fra? Hamar. Yes! Åh, du har ikke langt vei hjem, du da. Ikke så veldig nær. Sover du her, eller sover du hjemme i kveld? Jeg sover her. Ja, du sover her, ja. Ja, best for ned. Jeg tror ikke dataen din hadde stått trygt hvis du hadde dratt hjem i kveld. Jo da, det hadde nok. Jeg bare tuller. Ingen som stjeler her på skipet. Ok, hvem er du? James. Martin. Martin James. Prøvde du å ha sånn James Bond nå? Kan du mye om solsystemet, James Bond, Martin? Nei. Nei. Men du håper på det beste. Du vet at Solo er en stjerne? Ja. Sånn cirka, ok? Jeg har fasiten unna. Her? Ok. Du som vil ha den leken, så hvordan gjør vi den her da? Ja, har du fått se her? Å, her har du nettopp... Vær så god. Da skal dere få hver deres bunke. Her er... alle planetene, pluss sola. Og da lurer jeg på om de skal få lov til å... De burde jo egentlig lagt på hver sin rad, egentlig. Hver for seg. De burde det, hvis vi begynner herifra. Innerst. Innerst, ja. I solsystemet. Yes! Og jobbe utifra her. Du, her, du, her. Så da legger dere den planeten, stjerner og whatever, som skal være i midten her, og jobber dere til ytterst i solsystemet. Ok? Se her, ja. Kommer planetene ut i blandet rekkefølge. Den som er raskest ferdig. Alle skal ligge ute. Og da sier jeg stopp, og så ser vi om det er rett eller ei. Og den som har flest rett, den vinner. Er du der? Der er vår første deltaker inne. Ok. Jeg er ferdig.
Ferdig? Du blir ferdig? 3, 2, 1. Der, ja. Yes. Her er mål. Da begynner vi med deg. Da håper jeg vi har en fasit et eller annet sted å gå ut ifra. Jeg trenger ikke fasit, jeg vet alt. Ja, veldig bra. Ja. Ok, Solo, tror du det er rett? Ja, jeg tror det. Du tror det er rett, ja. Ok. Da er nummer 1, Sola. Er poeng hver. Merkur. 2. Stiger. Pang, pang. Venus. Pang. Feil, feil. Tellus. Poeng, poeng. Feil. Ja, men den kommer jo under. Yes. 3 poeng da. Takk. Takk. Bedre viter. Hva? Ok, jeg sa til han og han var en bedre viter. Da er det Mars. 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 Åh, Mars. 3 poeng. 1 poeng til hver av gutta. Så er det Jupiter. Ah, der har vi en stryk. Der har vi en stryk til. Her har vi enda en stryk. Så det var minus 3 poeng. Det blir spennende å se hvordan det går inn mot slutten. Så er det Saturn. Skal vi se. Den ligger øverst der sånn, så det blir jo ikke riktig. Peng. Sånn. Saturn. Her ligger Jupiter. Blir dette riktig? Nei, det gjør ikke det. Og Jupiter. Niks. Ingen poeng der heller. Uranus. Uranus. Kommer som... Skal vi se. Kan du hjelpe meg litt? Jeg skal stå her og lese på fasiten, jeg. Ja, og jeg bare tuller det til. Skal vi se hvor mange er igjen nå, jeg. Uranus, nest siste. Da har jo... Da er 1 poeng hit. Og 1 poeng dit. Da er vi på den siste. Neptun. Det er her. Var det noen som holdt telling på poengene? Det skulle egentlig jeg ha gjort. Har du ikke det? Skal vi se, telle. Skal vi se her da. Ok, du, nå ligger de i blandet rekkefølge, vet du, fordi jeg har tullet til alt sammen. Jo, men herregud, jeg kan jo ikke. Jeg tror jeg hadde vært den dårligste deltakeren i denne konkurransen her. Det tror jeg. Du kan ikke noe om spill, og kanskje noe om solsystemet. Men kan ikke du ta oss og redde oss inn igjen litt grann da, frøken min litt grann kvinnelist og kvinnekraft? Ja, akkurat når det gjelder planeten, så har ikke så veldig mye kvinnelist eller kvinnekraft. Det må jeg... Jo, hvis vi hadde vært på Venus, så ja. Ok. Ja, jeg er kjempenysgjerrig på hvordan vi løser det selv, ja, altså. Fordi jeg synes vi har 3 førstepremier, men vi kan jo ikke gjøre det. Vi har jo bare 1 førstepremie. Så vi kjører... Vi kan kjøre en liten sånn inforunde, for det var ganske likt. Men skal vi kjøre steinsakspapir igjen, da? Ja, vi kan se hvem Jeg synes jeg er best. Ja, steinsakspapir. Ja, han har også vunnet enda mange ganger. Han kjenner jo Per. Best av 3. Gutta, da starter vi her. Best av 3, steinsakspapir. Dette er min skyld, altså. Skal du kjøre? Hold an, vent. Vent. Så er det 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja. Nå! Opp! Best av 3. 2. 1-1. Det er en avgjørende runde her nå. Du vant 1. Ja, du vant 1. Han vant 1. Da er det sudden death. Ok, ja, det begynner å bli litt sent nå, kanskje. Men vi har en her. Vi må ha en steinsakspapirrunde til. Pang! Det er disse to. Nå skal vi følge med. Steinsakspapir, den som vinner først i runden, den vinner førstepremien! Pang! Avgjort! Veldig bra. Ja, var det ikke det? Skal ikke en gang til, da? Ja. Synes best av 3. Jeg sa best av 3. Jeg sa best av 3. Klarer du å vinne denne runden? Ok. Hva kommer du til å bruke? What? Hva kommer du til å bruke? Ja, det kommer jeg til å si. Ah, ok. Kjør på! Litt lenger frem. Litt lenger frem. Litt lenger frem.
Der. 3, 2, 1. Oh. Siste. Sunde, du vant! Oh. Veldig bra. Hvordan føles det å vinne første premien? Det er veldig deilig. Er du glad? Ja. Vis oss hvor glad du er! Vil du ha de? Nei, nå var du for sent ute. Jeg vil ha premier. Få et siste jøvelbrul, da. Hey. Hey. Veldig bra. Når dere får trøstepremier, dere gjør tross alt det. Da gjenstår det bare å si tusen takk for i kveld. Det ble litt halting og hopping. Litt tekniske feil. Men fy søren, det kommer til å bli enda bedre i morgen. Tusen takk til alle teknikere. Tusen takk til alle deltakere og kule konkurrenter som har vært oppe på scenen. Tusen hjertelig takk for en deilig åpning av TG 2013. Og jeg gleder meg til å se dere igjen i morgen. Tusen takk for i dag! Tusen takk for i kveld! Hva er det, Martin? Så ser jeg dere alle sammen i morgen, fullt på scenen. Og hvis dere har lyst til å se meg i morgen, litt i sivilen, så kan det være jeg jobber på Outland-stand. Så skal noen handle noe på Outland i morgen, gjør det når jeg er der. Ja. Så husker dere kanskje når det er tid for fun and games senere. God kveld! Og den aller siste beskjeden til alle sammen. Det er workout i morgen klokka 12! Yes! Da ses vi. Ha en deilig natt, og tusen takk for i dag. Og hvem i all verden er det som eier denne telefonen? My God. My God.